Du, hvordan kunne han på kaféen vite hvem jeg Og han? Han har sett et bilde jeg har malt. Tror jeg. Et bilde du har malt her? Av meg? Hvor har han sett det? Jan Olav. Hvordan vet du hvem jeg Og hvor jeg bor? Kjenner du meg virkelig ikke igjen? Nei. Ja, hjelp meg. Gi meg et stikkord. Ja, hvor mange ekorn har du kjent da? Hæ? Jeg er et ekorn. Er det deg? Ja, selvfølgelig. Vi var jo sammen hele tiden. Hvorfor kunne du ikke bare sagt det med en gang? Jeg ville du skulle oppdage meg på nytt, da. Sånn som jeg nå, i dag. Tror du på evigheten? På evigheten? Mm. På et liv etter døden? Nei. Vi er skapt av stjernestøv, og det er et under at vi det hele tatt finnes. Og vi her bare den ene gangen. Ja, men denne gangen nå. Jeg vil være her for alltid. Ingenting for alltid.